er nok den mest kjente KrF-politikeren som Finnmark har skapt. Det sier kanskje ikke så mye, men gjennom sin veldig og svært offensive kamp mot Pride, så har han markert seg som altså en av partiets mest synlige politikere, og det tror jeg vi alle er veldig takknemlige for. Det setter vi så pris på, at noen tør å ta den kampen. Og han er nok den som har reist lengst for å komme hit til Oslo Symposium. Så damer og herrer, ta godt imot Truls Olufsen Mehus. Tusen takk for det. Jeg har laget et innlegg som jeg har kalt at det er en kostnad å være kristen i samfunnsdebatten. Jeg tenker det er greit å ta den her og nå. Jeg tror jeg er her som jeg ble introdusert som, fordi at jeg har fått noen overskrifter i nasjonal media på pride-tematikk, på trans-tematikk, på det med kjønn. Og jeg skal gå rett i gang og si at jeg ble døpt i Kvalsund kirke for 6 år siden. Før det så hadde jeg levd et liv frem til voksen alder som ateist, blant ateister, i det rødeste politiske området i landet. Og jeg har lært at kristne, de er tullinger, som har byttet bort fornuft mot tro, til en usynlig pappa som bor over skyene. De tenker ikke selv, men i stedet så følger de slavisk, en eldgammel bok som er skrevet av mennesker for å få makt over andre mennesker. At kristne, uten å tenke selv, fordømmer folk rundt seg med utdaterte lover og holdninger. Der kommer jeg fra. Fanatikere og mørkemenn, farlige for demokratiet, en risiko for barn og ungdom å vokse opp hos. Det er utgangspunktet. Og det er det veldig, veldig mange som deler i dette landet, og som er overbevist om at definerer kristne som en gruppe. Derfor vil de ikke at vi skal komme til ordet, og når vi kommer til ordet, så skal ikke vår mening få betydning. I dag så våknet jeg og åpnet Bibelen, og på 1. Korinterbrev 16 så står det: «For ordet om korset er dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst er det Guds kraft.» Og det var beskrivende for situasjonen på Paulus sin tid, og det er beskrivende for situasjonen i vår tid. Det er et Babels tårn imellom oss, mellom vår forståelse av ord og virkelighet. Og da vil jeg gå inn på første gang jeg opplevde det jeg kaller for sekulær intoleranse. Og det var 12 år siden, og det var lenge før jeg ble kristen. Min kone og jeg hadde invitert venner og familie. Vi skulle døpe vårt førstefødte barn. Jeg var ikke kristen, men kona ville gjerne døpe barnet. Det var vår første sønn, og jeg tenkte, hva kan gå galt med det? Det kunne ikke skade. Og da får jeg en melding fra noen av mine nærmeste som sier, det er et overgrep å døpe barn i kirka mot deres vilje. Et overgrep. Kommer ikke i kirka, kommer gjerne til kaffen. Og da vil jeg si noe om det her med menneskefrykt og gudsfrykt. Så når menneskefrykten blir større enn gudsfrykten, det er jo det jeg oppdaget, som har kommet som ateist og blitt kristen i voksen alder, er forskjellen på de to. Og en ting jeg ble nylig påminnet, er noe jeg skammet meg over da jeg ble kristen. For noen år siden så gikk sognepresten i Kvalsund ut og kritiserte den nye ekteskapsliturgien. Og media, sosiale medier, tok fyr. Artikler, leserinnlegg, kommentarfelt, det var et skred av sinte mennesker som skulle ta bort denne mørke mannen. Og det jeg skammer meg over er at jeg satt stille, jeg satt og leste, jeg gjorde ingenting av frykt for å plassere meg selv i skuddlinjen. Men denne uka ble regnskapet gjort opp for min feighet, fordi i TV-intervju med Nord-Norges største avis, Nordlys, så spør redaktøren meg veldig plutselig om hva jeg mener om homofile, om de skal få lov å gifte seg i kirka. Og jeg ble grepet av frykt. Jeg ble grepet av frykt. Det ble helt overrasket at jeg klarte ikke å tenke. Og jeg svarte at dersom homofile skal få gifte seg i kirken, så må det være teologisk grunnlag for det. Og jeg er ikke teolog. Jeg dyttet den bort. Tenk det.
Og da intervjuet var ferdig, så begynte jeg å skjelve, og jeg fikk minne om fra den tiden jeg ikke torde å ta min venn I forsvar. Min kristne hyrde som hjalp meg på veien til å finne Jesus. Han var også den som døpte meg I kirka, og selv han torde jeg ikke å ta I forsvar da. Og nå når jeg selv ble grepet av frykt I videointervjuet og mistet ordene, da følte jeg at der fikk jeg. Jeg gjemte meg bak noen andre på svarene på dette spørsmålet. Og da stiller jeg spørsmål til dere. Hvem det egentlig som skal stå I front og ha eierskapet til verdispørsmålene I samfunnet? Om samkjønnet ekteskap, om abort, om å være født I feil kropp, om ideologier som substitutt eller parasitt på folks medfødte behov for å tro. Hvem det egentlig som skal stå I front og være tydelig på de vanskeligste spørsmålene? Det politikere? Det pastorene, teologer, apologeter, biskopene? Eller det den vanlige kristne mannen I gata? Og jeg har tenkt mange ganger at det her kan da ikke være min jobb å stå I dette her. Eller hva med ferske ungdomspolitikere? Det var enda mindre grunnlag for å stå I det. Og jeg tenker ofte at det enkleste hadde vært om bare noen andre tok den, så slapp jeg. Og jeg tror veldig mange tenker det. På tunge verdispørsmål kan ikke noen andre ta det. Det så slitsomt. Og den sekulære majoriteten har ikke lenger forhold til kristne verdispørsmål. Og de får sjokk og reagerer I vantro når jeg sier at livet starter ved unnfangelsen. Og at da blir et nytt menneske til. At det bare finnes to kjønn. At alle født I rett kropp. Og at det beste for barnet å vokse opp med sin mor og sin far. Men da roper vår tids inkvisisjon blasfemi. Dette her kan man ikke si. Og som jeg sa, jeg torde ikke å ta mine nærmeste venner I forsvaret en gang, da de sto I ilden, og som hjalp meg å finne veien. Så jeg vil gjerne fortelle litt grann om min opplevelse av å bli kristen I denne moderne tiden. Og det var en flerårig prosess. Jeg ble kjent med sognepresten I Kvalsund. Vi spilte kort og dataspill sammen. Og jeg stilte alle de dumme spørsmålene som ateister tror om kristne til ham. Og etter hvert så blir han jo veldig lei. Og han sa at alle tingene du spør om, de står I den boka der. Les selv. Og etter å ha lest Markus evangeliet flere ganger med samtaler, og jeg måtte ha oversetting på flere språk, for ting jeg ikke forsto, så oppdaget jeg for første gang I mitt liv at jeg virkelig var elsket. Og da ikke som ektemann, eller som sønn, eller som pappa. Jeg var elsket som meg selv I Guds bilde. Men hva konsekvensen, effekten av å jobbe frem en levende tro? Det var for meg så var det små først. Det var ingen jubel som regnet ned fra himmelen, og det var ingen vei som ble rettet ut. Men det første jeg oppdaget, det var at en misunnelse ble borte. Og så ble behovet for å anerkjent av andre bli mindre. Og så slapp gamle vaner taket. Banningen forsvant. Behovet for alkohol ble borte. Og da mamma så meg bruke en neglesaks for første gang på 38 år, da sa hun, det her går ikke an. Jeg har blitt negler hele livet, og nå bruker jeg neglesaks. Og jeg har nylig utviklet disiplin. Det noen her som kjenner det følelsen første gangen du sitter, og så åpner du en 1500 sider tjukk bibel, side 1, og så skal du pløye gjennom hele. Den følelsen satt jeg med I fjor. Og for å komme gjennom den, så måtte jeg utvikle disiplin. Så hver morgen, 05.30, sitter jeg alene en time og leser Bibelen. Før jeg vekker barna, serverer frokost til de og kona med varm kaffe. Og med disiplin, på tirsdag denne uka, for 3 dager siden, da var jeg ferdig med første gjennomlesing av hele Bibelen. Og det jeg stolt av. Og det fantastisk å bli kristen. Men det har en kostnad å være kristen I verden. Og jeg gruet meg veldig for å si til folk at jeg var blitt kristen, at jeg tror på Gud. At Jesus min Herre. Og hvordan skulle jeg forklare det? Hvordan skulle jeg forsvare mitt valg? For krav om svar og angrep,
Det var jeg sikker på at ville møte meg av venner, familier og kollegaer. Og lanseringen av min kristne tro, det kom da jeg ble med i KrF i 2018. Og jeg var invitert av flere andre parti til å bli med. De sa, Truls, vil ikke du være hos oss? Og i et års tid fikk jeg høre at, Truls, du i feil parti, du skulle vært hos oss. Helt til brått en dag i 2019 oppdager de at Truls står på bønnelista i kirkevalget også. Da var det ingen lenger fra de andre partiene som sa at jeg var i feil parti. Og jeg ble advart mot å stå på bønnelista fordi det ville svekke mitt kandidatur som ordførerkandidat. Men bønnelista manglet to navn i nord, og jeg mente det var rett og riktig å si at jeg tar en av de. Og flere av mine gamle og nære venner, de krevde et møte med meg. De måtte snakke med meg. Jeg kunne ikke og måtte ikke stå på den bønnelista der. Jeg måtte slutte med det, og så måtte jeg si til alle på Facebook at jeg ikke sånn som dem, for kristen. De ville ikke la homofile gifte seg i kirka engang. For kristen er lik farlig for demokratiet. Hva syns du egentlig om oss, spurte de på Facebook under valget, kommunevalget. Si det, hva mener du egentlig om homofilt ekteskap? Og jo mer press, jo mer media og kommentarer og angrep, jo mer måtte jeg selv be. For jeg hadde ingen svar på den tiden. Jeg var nybegynner som kristen. Og presset her, det tynga meg ned. Og jeg kunne ikke nok teologi, så jeg begynte å lære meg det. Og jeg ble hele Hammerfest mørkemann, uten å ha sagt eller gjort noen ting. Kun navnet som sto på bønnelista. Men på tross av hardkjøret i Hammerfest, så gjorde vi i KrF et kjempevalg fra 2,5 til 9,5%. Og for første gang... Og for første gang så har ikke Arbeiderpartiet rent flertall i kommunestyret. Og etter valget så ble jeg helt utladet. Jeg var borte fra sosiale medier i 3 måneder. Og vi folkene i KrF i Hammerfest, vi sa at til neste valg så må vi forberede befolkningen på verdispørsmålene. Gjennom de neste 4 årene så må vi intensivere verdispørsmålene lokalt, slik at de blir vant til å tenke og høre oss snakke om det. Det kan ikke være sånn at verdispørsmål dukker opp i media hvert 4. år. Og fordi jeg ikke klarte å formidle svar tidligere, så måtte jeg jo lære meg nye svar, og jeg begynte å se til amerikanske tenkere og apologeter, og også norske. Og i 3 måneder da jeg var borte, når jeg kom tilbake 28. november 2019, da la jeg ut en film på Facebook om radikal kjønnsideologi, og jeg lanserte med et knippe andre oppropet «Ja til tokjønnsmodellen, nei til radikal kjønnsideologi». Og da gikk jeg fra å være lokal mørkemann til å bli nasjonal mørkemann. Fikk tusenvis av nye følgere og nye venner på Facebook. Møteforespørsler og TV-intervju. Og da startet faktasjekkerne og aktivistene. De må ta ned denne nye mørkemannen. Bolkevis kom aktivister fra ateistiske organisasjoner i kommentarfeltene mine, for å håne, stemple og øke selvsensuren, skremme vekk folk. Transaktivister trålte kommentarfeltene på jakt etter noe å ta, og jeg klarte ikke å svare ut i tusenvis av kommentarene og leserinnlegg og artikler som dukket opp. Men budskapet nådde ut. Og mitt første offentlige utsagn om antall kjønn, som var 2, fikk viral spredning, og faktisk.no, de skulle da, er jo da til for å regulere samfunnsdebatten, og de kunne jo ikke ha noe av dette her. Så de ville ta ned mitt gode navn og rykte, opplevde jeg, og de var ikke interessert i hovedbudskapet. Og det som skjer at når det blir faktasjekket og felt, det som skjer i ettertid da, er at uansett hva du sier, så kommer andre, og så sier de, du er en løgner, se på denne her. Uansett hva du sier. Og jeg tror det var også med hensikten, få stemmen bort. Og er du felt, da er du felt. Cancel culture,
og selvsensuren den øker i samfunnet. Man kan si at læringskurven var bratt, og jeg har gått fra å be en gang hver tredje måned til å be flere ganger om dagen, fordi at presset veldig hardt. Så når man hører at sånne kristne som deg får folk til å ta livet av seg, da vet du at det du ikke ønsket. Så jeg har fått veldig mye hyggelige tilbakemeldinger og mye støtte. Jeg får blomster av folk og takketelefoner. Og det jeg vil avslutte med, det at jeg lurer på, det sånn at vi kristne, vi må være veldig på vakt med hva vi kan si og ikke. Og folk må bli vant til å høre verdispørsmål og få kjennskap til Bibelens innhold, og det vår jobb å være synlig og stå skulder til skulder i verdispørsmålene. Og inntil vi innser at det vår felles jobb, så vil vi bli tatt ned en etter en, hvis ikke vi står sammen om det. Og så vil jeg avslutte bare med noen vanskelige spørsmål. Det sånn at kristne må vokte seg for hva man kan ytre, og årsaken til det, eller så rammer det alle? Som at kristne må få lov å heie på hvilken presidentkandidat de vil, de må få være kritisk til inngripende koronatiltak hvis de vil, og de må også kunne si nei takk til vaksiner hvis de vil. Det slik at vi praktiserer større menneskefrykt enn gudsfrykt i vanskelige samfunnsspørsmål, så får vi et samfunn deretter også. Takk for meg! Thank you.